Det er blitt kjent med året at Jon Carew og Prince William, de er kompiser, venner. Grunnen til det er at før Jon Carew var skuespiller, så var han jo fotballspiller, det han mest kjent for. Ja. Da spilte han for en klubb i England som heter Aston Villa, og det er laget som Prince William heier på. Og på mandag så var det en dødsviktig kamp der Aston Villa kunne rykke opp til det øverste nivået i England. Der var gode gutta på plass, vet du. Gode gutta på plass. Se gutta kose seg, fordi Aston Villa vant, så de rykket opp. Ja. Og da vi møtte Jon Carew for noen måneders tid siden i forbindelse med heimbaneinnspilling, spurte han litt om vennskapet til William. Han er en fantastisk person, og virkelig var en stor ære å bli kjent med han, og kunne kalle han for kompis, det er jeg stolt over. Og han er fotballinteressert, han elsker Aston Villa, og han inviterte meg over for å se fotballkamp, så det var helt fantastisk. Er han så trivelig som han fremstår? Absolutt. Som sagt, et fantastisk menneske. Ja.